Hva kan du gjøre med blomkål som har begynt å bli slapp? Bananer med brun flekk, overskuddskorn fra ølproduksjon, is eller andre typer ferdigvare som bare er skadet, da. Du kan alltid spise det. Den er like god og like næringsrik som den maten vi kjøper. Altså det vi har gjort her i dag er å i praksis servere 100 mennesker med mat som ellers i alle tilfeller ville vært kastet. Det var druer som hadde for kort holdbarhet til at dagligvare gadd å ta det inn. Verpehøner som i utgangspunktet ikke har noe egen produksjonslinje for slakteriene. Det var mesk fra ølproduksjon. Det kan man lage brød av. Selv om vi har fått fantastisk hjelp fra kokkene i Kompassmat, da, så er ikke dette noe du trenger å være faglært kokk for å lære deg eller for å gjøre. Så det helt klart beste man kan gjøre for å redusere matsvinn er rett og slett å utfordre seg selv, tenke kreativt på kjøkkenet og huske at dette er mat som er akkurat like god og akkurat like næringsrik som den kosmetisk perfekte utgaven. Da. Spis opp maten!